Førsteplass sammenlagt i sommercupen. Og andreplass sammenlagt i Vestermesterskapet. Og så fikk jeg andreplass i NMK-mesterskapet. I år så kjører vi Vestermesterskapet. Vi skal kjøre sommercupen i gokart og NM i gokart. Det er de store løpene. Men vi skal reise og kjøre vel til 19 løp totalt for å få løpstrening og god kjøretrening. Og vi fortsetter for Litech å kjøre med Frode og de, og det har vært veldig greit samarbeid, så vi har fått mye god hjelp på. Så det er liksom med mange helger. Ja, 19 løp, ganske mye, ikke det? Jo, det ble jo 19 helger, og så ble det en uke i sommercupen vi reiser rundt og der, så. Men det er jo greit å ha noe å gjøre på. Så, nei, det blir mye helger, det gjør det. Det blir reise fredag etter jobb og tilbake søndag. Og, men for å komme lenger så, og kjøre på Eikås, så er det et veldig godt alternativ. Men å reise og kjøre runde på runde der, det gir mer trening å kjøre løp. Ja, jeg vil takke Frode, teamsjefen, og Tord Røysa for samarbeid og alle sponsorer.